Hei sann, så det, i dag skal vi ta og vise dere et produkt fra Popmart. Her har vi fått inn sånne kopper. Disse er de forskjellige du kan få, og vi skal ta og se hva den her inneholder. Sånn ser den ut. Det er glass oppe, og så er det plastikk nede, så de knuser ikke når du setter de på bordet. Så i tillegg så har vi da, som sagt, et lite utvalg her, pluss i nøkkelringene har vi også her i Sørlandsparken. Litt senere i dag så skal jeg vise den helt nye Stitch som kommer fra Popmart også. Her ser du de ulike, det er mulighet å få for den, så hvis det er noen som har lyst til å se en unboxing av Stitch, så kommenter under.